Hvor var det vi langt hadde vi kommet sist gang? Noen som husker det? 43. Ja. Vi så vel så vidt på og definerte korrelasjonskoeffisienten og tok noen eksempel på det. Kovariansen SXY. Hva slags ulempe har den? Kovariansen SXY. Hvordan ulempe har den, eller hvordan fordeler har den? Riktig, de er vanskelig å tolke. Veldig bra sagt. Altså, det er vanskelig å si om det tallet vi får, er det tallet stort, eller er det tallet lite? Og vi må sammenligne det tallet med noe som er relevant å sammenligne med, for å avgjøre om tallet vi får er stort eller lite. Og hva slags størrelser er det er relevant å sammenligne med når vi har en kovarians? Hvordan størrelser er det da hensiktsmessig å sammenligne med? Ja, det skal korrelasjonskoeffisienten bli av, 1 og minus 1. Men hva er det SXY skal sammenlignes med for å se om den er stor eller liten? Hva må vi normere kovariansen SXY med for å vite om kovariansen er stor eller liten? Ja, den må normaliseres og sammenlignes med standardavviket SX og standardavviket SY. For når vi deler kovariansen SXY med det tilhørende standardavviket, da får vi en ny størrelse som vi kaller korrelasjonskoeffisient. Denne funksjonskoeffisienten har flere gode egenskaper som er veldig, veldig viktige. Kan dere nevne noen av dem? Egenskaper til korrelasjonskoeffisienten RXY. Veldig bra sagt, alle som hørte det. Den er uten benevning. Den er uten benevning, og siden RXY, korrelasjonskoeffisienten, er uten benevning, så er det bare et tall. Så uansett om vi har korrelasjon mellom for eksempel pris og etterspørsel, og i USA så bruker de selvfølgelig dollar, og i Norge så bruker vi kroner. Så i det tilfellet så vil denne norske kovariansen SXY gi ett svar i norske kroner, mens det i dollar så vil de selvfølgelig gi et annet svar. Men hvis vi deler på SX og SY, så får vi RXY som er uavhengig av om vi oppgir det i kroner eller dollar, eller om det dreier seg om sekund, måned, år eller uka. Så RXY er uten benevning. Er det mer vi kan si om korrelasjonskoeffisienten RXY? Hvordan mulige verdier kan korrelasjonskoeffisienten RXY ha? Den ligger mellom minus L og R. Ja, bra. Det som ble sagt her helt riktig fra salen er at RXY ligger mellom minus 1 og 1. Så etter at vi har normalisert kovariansen, som betyr å dele på disse her, så vil RXY faktisk også ha den egenskapen at den ligger mellom minus 1 og 1. Og hvis RXY er 0, hva sier vi da? Ja, da er den ukorrelert eller ingen korrelasjon. Og hvis RXY er minus 1, hva kan vi si da? Ja, det stemmer. Hvis RXY er minus 1, så vil høy verdi av den ene variabelen tilsvare liten verdi av den andre.
Og et klassisk eksempel på det vel pris og etterspørsel, for hvis prisen blir veldig, veldig stor, så vil selvfølgelig etterspørselen bli tilsvarende mindre. Kan dere gi et eksempel, gjerne noe vi har sett på før i det kurset her, på, som beskriver situasjonen når korrelasjonskoeffisienten er pluss 1? Kan gi et stikkord igjen sammenheng. Logistikk. Kø. Vogntog i kø. Hvis det mange vogntog foran i kø, altså et stort antall av den ene variabelen, hva kan vi si da om den andre variabelen, dersom den andre variabelen dreier seg om tilhørende ventetid? Den også stor. Med andre ord, når korrelasjonskoeffisienten pluss 1, eller i nærheten der, så betyr det at stor verdi av den ene observable tilsvarer også en stor verdi av den andre observabelen. Og alt det vi korrekt har sammen oppsummert nå, det står nederst på side 42. Legg merke til det, den altså normalisert, og husk ordet normalisert, det veldig viktig. Normalisert slik at RxY ligger mellom minus 1 og 1. RxY er enhetsuavhengig, og det kan være sterk positiv eller sterk negativ korrelasjon. Og i det ekstremtilfellet, når den korrelasjonskoeffisienten faktisk er 1, hva kan vi da gjøre i det tilfellet? Har dere noen kommentar på det? Jamfør øving 1. Kan vi i det tilfellet finne et eksplisitt sammenheng mellom de to observerbare størrelsene? Nikke, og hvilken sammenheng er det mellom de observerbare størrelsene i det spesialtilfellet når koeffisienten enten er minus 1 eller pluss 1? En lineær. Riktig, det er en lineær sammenheng mellom observablene da, som betyr at det er rett linje mellom dem. Og når det er pluss 1, så hva kan du da si om stigningstallet da til den rette linja når det er pluss 1? Da er det sånn at når vi er pluss 1, skal vi bare se litt på det. La oss si da at vi ser på pris og etterspørsel. Pris. La oss si at den går sånn. Også etterspørsel her. Slik at når prisen går ned, så går etterspørsel opp. Hva kan, er da RxY hva for noe? Er den pluss eller minus 1? Ja, det stemmer. Og da ser vi at det er altså et negativt stigningstall. Så sånn kan vi faktisk tenke. Og her er et eksempel på hvordan korrelasjonskoeffisientene er. For i det første her, i den første, la oss ta den som enklest først kanskje, for her ser vi at denne figuren her, den har egentlig ikke noe system. Det er helt kaos. Det er ukorrelert. Og da er det ingen spesiell sammenheng mellom, i dette tilfellet, X og Y. Hva kan vi si om figuren helt nederst til høyre på figuren? Lineær sammenheng. Pluss 1. Så det er en lineær, en eller annen lineær sammenheng mellom X og Y, og den er faktisk helt eksplisitt da, i den forstand at her er det akkurat 1.
Hva kan vi si om dette tilfellet, øverste venstre? Oi. Bare nesten. Bare nesten linjær sammenheng. Du ser det ikke så langt unna at vi kan trekke en rett linje mellom de punktene. Og de fleste punktene ligger veldig nær i den rette linjen, men det ikke helt. For korrelasjonskoeffisienten ikke minus 1, men det bare 0,90. Så vi ikke helt der, men ganske nære. Men det fortsatt en sterk korrelasjon mellom x og y. Og da skjønner vi at vi har alt annet imellom der. Så det en gradvis overgang. Så minus 1, pluss 1 og 0, det på en måte to eller tre ekstreme tilfeller. Og så har vi, som vi skjønner, alt mulig annet rart imellom. For å kunne regne ut korrelasjonskoeffisienten RXY, så skjønner jeg at da må vi ha tre størrelser. Og hvilke tre størrelser er det? Ja, altså hvis vi skal regne ut korrelasjonskoeffisienten RXY, så uten at dere ser i kompendiet nå, hvis dere bare ser på tavla og tenker, slik at det går gjennom hodet deres, hva som skal stå oppå her? Bra, SXY, og hva som skal stå nede? Ja. Bra. Slik at for å kunne regne ut korrelasjonskoeffisienten RXY, så trenger vi tre størrelser. Vi trenger... Som kalles, hva for noe? Bra, kovarians. Det den ene vi trenger. Kjempebra, det her standardavvik. Og så la meg skrive det veldig kort, STD for standardavvik. Og det standardavvik for hvilken observabel? Og det her standardavvik for hvilken observabel? Er dere enige at dette en hensiktsmessig god notasjon? Og dette her kovariansen mellom disse to variablene. Bruk gjerne litt tid på å se på notasjonen, og jeg skal til å si nesten lage deres egne regler på det. For da husker dere det veldig, veldig enkelt. Når dere ser en enkel, kompakt formel, da skjønner dere veldig mye med en gang. Så da regner vi ut det, og da må vi bruke definisjonene. Og det er to måter utgangspunkt vi kan gjøre når vi begynner å regne i for så vidt matematikk og statistikk ganske generelt. Det er enten så starter vi med en definisjon av hva størrelsene er, eller så har vi en læresetning som sier hva størrelsene er. Og i dette tilfellet her så dreier det seg om... Er du sikker? Dette dreier seg om læresetning. Hvis vi her skal finne R, det var oppgaven. Er det en definisjon eller en læresetning? Det er riktig. Dette er en definisjon. Og hvis vi nå... Bare visker ut her, så jeg sparer litt plass. Hvis vi ser på... hvis vi ser på SX, som vi skal regne ut her nå. Det har vi et uttrykk for. Har vi et uttrykk for den via en læresetning, eller har vi et uttrykk for standardavviket via en definisjon? Vi har et uttrykk for standardavviket SX ut fra en definisjon, akkurat sånn som det blir sagt her. Og der SX er lik per definisjon, så er det lik 1 minus 1, i er lik 1 til n av SXI minus X bar. Sånn, og så er det en kvadratrot. Oppe i de andre, ja. Flott, supert. For det her altså en definisjon. For det her standardavvik. Og så hvis vi skriver det her, STD avvik. Hva SX i andre for noe? Med ord på norsk.
Detta är standardavvik. K är 6 I andra. Bra, varians. Bra, med andra ord, det vill si betyder det tecknet där. K är sammanhängen mellan STD avvik. Ska vi se, STD avvik är lik ett eller annat lurig och så varians. K är sammanhängen. Ja, bra. Och hvis vi skriver det här matematiskt så betyder det här att SX är lik kvadratrota av det vi har skrevet 1 över n minus 1 summe I lik 1 till n av XI minus X bar kvadrat. Standardavvik är bara per definition kvadratrot av varians. När vi ska upp huskar vi detta exempel med skoleeleverna 12 stycken och så vi skulle uppge det här på ett hensiktsmässigt och kompakt måte. Det vi då gjorde och det vi kom fram till till sjunde och sist var det att vi uppger det som genomsnittet x bar plus minus standardavvik. Så det är väldigt viktigt att det som står där är faktiskt standardavvik och inte varians för varians har ju kilo I andra som enhet, men standardavvik har kilo. Så det måste vara samma enhet. Så därför är det hensiktsmässigt att definiera det här är egentligen bara en definitionssammanhang. Per definition så är det en sån sammanhang. Okej. Då fant vi ut att I det exemplet då som vi såg på här nå först att vi fortsatte från exemplet tidigare där vi fant att kovariansen var 968 var det inte det I ett exempel lite längre fram. Och det ser oss inte så mycket och så finner vi standardavviket. Så regner vi ut det, og så regner vi ut koeffisienten og får 0,96. Da vi ganske nære linjær. Og da kan vi liksom kommentere svaret og si at det en relativt sterk positiv korrelasjon mellom observablene x og y. Og den nesten prosent linjær. Vi skal bare avslutte faktisk kapittel 1 I denne timen her, bare ved å si litt om grafisk fremstilling. Og nå jeg på side 45 I kompendiet. Kan vi alle slå opp på side 45 I kompendiet? Vi bare nevner hvordan vi typisk kan visualisere data. Og dere husker den videoen vi så på, den 4 minutters utdraget av BBC-dokumentaren Joy of Statistics av Hans Røsling. Det mange som har sett hele dokumentaren. En. To. Ok. Men du ser at Hans Røsling han veldig flink til å visualisere data. Han hadde 120 000 tall, og han fikk det på en veldig god måte visualisert og forklart 200 år, 200 land og sammenhengen mellom hvilke størrelser. Er det noen som husker det? Hva var det som var på aksene på grafen hans? Ja, det nesten helt rett. Levetid og inntekt ble det sagt. Hvorfor si at det nesten helt rett med levetid og inntekt? Og gjennomsnittlig inntekt. Riktig.
Bra, det är väldigt viktigt att orientera sig på det som är på axeln. Och det här är en uppgave som står i kompendiet, men som är ganska lik den som är i övning 1. Grafisk framställning av data kan brukas i ett visuellt bilde av talmaterialet. 19 examensresultat. Det här kan vara procent uppnådda. Och så visualiserar vi det vid ett punktdiagram. Och då ser vi att det är ju antalet här. De som har fått den här är väl de tre stycken och vad är det här? Hvis vi ser lite nöjare på det. Är det 76 tror jag. Den en där och en där och en där. Så det är tre stycken som har fått 76%. Och det här är en måte som punktdiagrammet visualiserar talmaterialet på. Det här är till vänster är ett stolpediagram. Och ett cellediagram och till höger är ett cellediagram och till vänster är ett om det här är riktigt. Det här är ett cellediagram och detta är ett stolpediagram. Och då höjden anger hyppigheten. Akkurat samma här som i punktdiagrammet så ser vi att höjden anger hyppigheten. Och då ser vi att den är högst för den är flest som har fått 76. Det är tre stycken. Och så är det två som har fått 74 kanske det här är. Och då ser vi att höjden det är sin och mängden eller hyppigheten. Det här är histogram. Då ser arealen och mängden så då alltså bredden spelar en roll. Så nu är vi på sida 46 och det sista vi ska se något om det är vad det nämner det är ett kakediagram där arealet sin och mängden och hyppigheten. Är det frågor angående kapitel 1 för vi går över till kapitel 2? Var kapitel 1 vanskelig, eller var det bare en grei intro? Da går vi på neste kapitel. Kapitel 2. Sannsynlighetsregning. Så bare slå opp der i kompendiet. Vi starter med en del definisjoner, og igjen så blir det sånn at i begynnelsen av hvert kapittel så blir det litt prat, men det blir mindre og mindre prat, skal jeg si, og mer regning og mer tavle etter hvert som vi kommer lenger ut i kapittelet. Definisjon av utfallsrom. Utfallsrom, resultatet av et stokastisk forsøk, kan ikke forutsies entydig, men det kan angis en mengde mulige enkeltutfall. Denne mengden av mulige enkeltutfall kaller et utfallsrom. Så et utfallsrom, nå vi på side kapittel 2.1, utfallsrom. Nå vi på side 49. Da bare skriver jeg det her kort versjon. Dere har sett det tegnet der før. Det er omega, samme som klokka, det stemmer. Og det er den siste bokstaven i det greske alfabetet. Det kan navne dette her en stor omega, en liten omega, ser sånn ut. Slik at det er ganske stor forskjell på store og små bokstaver. I det greske alfabetet også, og det er altså mengden av alle mulige enkeltutfall. Mengden av alle mulige enkeltutfall. Og det jeg vil at dere skal gjøre, det er å sette en rød strek under mulige, for det er noe vi skal komme tilbake til, alle mulige. Det er viktig. La oss se på noen eksempel for å forstå litt den abstrakte definisjonen der. Eksempel 1, myntkast. Krone og mynt. Det utfallsrommet har to element. Det elementet er ene muligheten er krone, det andre er mynt.
Og det, i dette tilfellet så det et endelig antal. Det bare to utfall i det utfallsrommet her. Så tar vi et kast med en terning, og vi på nederst på side 49. Et terning, det har selvfølgelig seks utfall, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det også et endelig utfallsrom, og det har totalt seks elementer i det utfallsrommet. Ok, eksempel 3 på side 50. Det dreier seg om myntkast. Et kast med mynt inntil vi får krone, før krone inntreffer første gang. Så registrerer vi antall kast vi trenger for å få liksom, krone første gang. Så vi kan være skikkelig uheldige, og så må vi kaste kanskje en 6-7 ganger før vi får krone. I prinsipp, selv om sannsynligheten er i grensa null, det litt teknisk da, så kan vi i prinsipp kaste uendelig mange ganger før vi får krone. Selv om det er i grensa, så er sannsynligheten null, så er det i hvert fall sånn i prinsipp at utfallsrommet er uendelig. For i prinsipp så kan det være sånn at vi trenger uendelig mange ganger på å flippe en krone, før vi får før krone bildet peker oppover. Så det har et tellbart, det kan vi gjerne skrive på her, om dere vil, et tellbart, men uendelig, kanskje det står her også. Ja, det gjør det. Tellbart, men uendelig utfallsrom. Kan vi gjerne skrive det her nå eksplisitt. Sånn, eksempel. Omega er lik. Og så klamme parenteser, sånn som dette. 1,2,3,4, altså prikk, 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 prikk. Det her er altså et tellbart, men uendelig, endelig antall mulige utfall. Ser dere hvilken rolle alle mulige enkeltutfall spiller? Jo, for i prinsipp så er det sånn at du må kanskje i prinsipp så er det i hvert fall sånn at du må at det er mulig at du må kaste uendelig antall ganger for å få en krone opp. Derfor så blir dette utfallsrommet i dette tilfellet uendelig, for vi skal ha med alle mulige. Og for dere som går på sportmanagement, så kan vi også se på mulig utfallsrom i en fotballkamp. Og her ser vi at vi har liksom hvert enkelt element et tallpar. For vi har et hjemmelag og et bortelag, og begge to kan score mål. Så her ser vi at hvert enkelt element består av et tallpar. Og også her er det uendelig, for i prinsipp så går det i hvert fall, når vi tenker teoretisk da, så er det sånn at du kan score uendelig antall mål i en fotballkamp, i prinsipp. Selv om du har begrenset tid, så er det i praksis umulig. Men la oss ha bare definisjonene klart, alle mulige. Kløveras og kortstokk er også et eksempel. Så la oss da gå over på sannsynligheter, som er på side 51. Det er nå vi kommer liksom til hovedsaken. 2-2. Sannsynligheter. Nå er jeg på side 51 i kompendiet, så kan alle slå opp der. Hvis vi ser, vi skal nå definere noe som heter relativ frekvens. Og etter at vi har definert relativ frekvens, da, og først da, er vi i stand til å definere på en presis matematisk og litt teknisk måte hva vi faktisk mener med sannsynlighet.
dere har liksom en intuisjon og liksom en viss erfaring med hva sannsynlighet ut fra generell livserfaring. Men her skal vi faktisk på en precis matematisk måte definere hva sannsynlighet Og for å komme dit og få være i posisjon til å gjøre det, så må vi introdusere noe som heter relativ frekvens. Og la oss se på for eksempel en tegnestift som vi kastet en gang av. Tegnestift. Og den kaster vi en gang av. Og registrerer om spissen blir liggende opp eller ned. Det kunne liksom vært, like så godt vært en krone og mynt dette her, der det krone opp eller krone ned, men her valgte vi en tegnestift for å få noe annet enn en krone. Slik at her, utfallsrommet her, det består av U1 og U2. U for utfallsrom, og så kaller jeg det bare 1 og 2, og så hvis de da, det ene er opp, ikke sikkert dette god notasjon faktisk altså. Det kan hende at hvis dere skulle lage et sånt eksempel selv, så ville dere brukt en annen notasjon, og det er fullt lovlig. Grunnen til at jeg brukte U er at dette liksom et utfallsrom, da. Det var det jeg tenkte på. Og en tilsvarer opp, og da må den andre bli ned. Og la N er antall kast som vi har, og la oss da si at sånn som her, N er lik totalt antall kast N, ja, jeg vil kalle det egentlig bare N1, burde jeg kalle det kanskje kattet da. N1 er det samme som antall kast med opp, og NU2 er akkurat det samme, men med ned. Da er relativ frekvens det er da definert ved F for frekvens, det er kanskje en god notasjon, dere enige i det? Stemmer det med deres magefølelse? Og så kaller vi det en liten R der nede, og når vi har en liten R der nede, så er det for relativ. Og det er en funksjon av, for eksempel hvis vi ser på opp da, så er det en funksjon av N skal det nok være her. Av N1, så kan du korrigere det i ligning 2.11, det skal være N for Nils. U1, og det er lik forholdet mellom NU1 og det totale. Dette var litt teknisk, så la oss ta et eksempel, så tror jeg dette blir klarere. Før vi tar det eksempelet, så vil jeg at dere skal føye på følgende ting på ligning 2.11 på side 51. Da vil jeg at dere skal skrive på at dette er en definisjon, så skriv def der. For dere kan gjerne være veldig klar på, i hvert fall for deres egen del skal til å si. Selv om dere ikke trenger å gjøre det når dere blir mer vant til det. Så er dette på en måte en definisjonsligning. En definisjonsligning, det er størrelser vi definerer, ja, per definisjon skal til å si. Mens djupe matematiske sammenhenger, som er på en måte ikke definisjon, og som ofte er ikke trivielle, det kaller vi læresetninger eller teorem. Og det skal vi komme straks tilbake til, da vi snart skal introdusere addisjonssetninger, multiplikasjonssetninger, totalsannsynlighet og mange andre som er egne teorem eller læresetninger som er ikke trivielle. Og sånne læresetninger, de må bevises. Da er det et proof, som det heter på engelsk, altså et bevis som kan være ganske vanskelig da. Og slik jeg har forstått det, så er dere sånn moderat glad i bevis. Stemmer det? Det stemmer. Men en definisjon trenger ikke noe bevis.
Så det bare per definisjon som sagt. Så la oss ta et eksempel, og det det nederste eksempelet. På side 51. Side 51. La oss si at vi har tar det her da, med tegnestift, og vi tar to, vi kaster tegnestiften 10 ganger, og resultatet, og da får vi et resultat en gang, og et annet gang, så kan resultatet bli noe annet. Men det spesifikke resultatet her N1 lik 4. Og da hvis vi skal regne på, så da har vi tatt 10 kast med tegnestift, og 4 av dem, så tegnestiften opp. Og vi skal regne ut av den tilhørende frekvensen, så blir det samme som da, hva skal jeg nå gjøre? Skal jeg sette inn tall? Eller skal jeg ikke sette inn tall? Hva foreslår dere? Ja, da ser vi bare definisjonen da. Kan gjerne hvis dere vil, men det ikke nødvendig. Vi kan gjøre det litt i begynnelsen, og så blir vi litt mer slurret etter hvert, men for vår egen del, så skriver vi definisjon overfor likhetstegnet der, for å understreke det faktum at den overgangen derifra til dit, bare per def. Så det blir Nils 1 delt på den totale Nilsen. Og nå kommer tallet. Og nå blir det 4 over 10, som lik 0,4. To strekk foran og to strekk bak. Hvis jeg før timen hadde startet, hadde spurt dere om at ok, jeg skal kaste en terning ti, eller en tegnestift 10 ganger. Og så hadde jeg spurt hva er sannsynligheten for at halvparten av dem, altså 5 da, hva er sannsynligheten for at halvparten av dem får resultat med tegnestiften oppover? Hva er svaret? Og svaret er et tall. Hva har dere ville svart før timen startet? Det er 50%. Altså det er 50% sannsynlighet for at halvparten av dem er tegnestift opp. Eller hvis vi tar det enda enklere da. Hvis vi bare har, om du har en krone av mynt og hiver det opp, så er 50% for krone. Så det at når vi gjør 10 sånne, så er sannsynligheten for at halvparten av dem opp, og halvparten av dem ned, det liksom 50-50. For tegnestiften ikke vekta på noen som helst måte, den bare... Nøyaktig halvparten, eller halvparten mer? Nøyaktig halvparten. Sannsynligheten, altså det spørsmålet hva er sannsynligheten? Hva er sannsynligheten for at halvparten av de 10 kastene har tegnestift opp? Og det eksakte svaret på det 50%. Og så gjør vi et forsøk da, et eksperiment. Og det eksperimentet sånn at vi gjør 10 kast, men resultatet av det da at 4 av dem opp, og selvfølgelig da de resterende 6 ned. Så hva er da relativfrekvensen for at du får tegnestiften opp? Jo, det 0,4. Så skal vi gjøre et eksperiment til. Jeg vet ikke om vi skrev det i notatene, og hvis vi ikke gjorde det, så tar vi det bare her og nå. Så det her kommer litt ekstra, og spørsmålet om vi har plass til det. Ja, det er så lite at jeg tror vi får plass til det her nede faktisk, nederst på side 51. Så ta nederst på side 51. Her får vi litt plass både her og her. Og da skriver vi følgende. Vi gjør et nytt eksperiment. La oss si at vi nå tar 100 stykker. Da i dette tilfellet så blir resultatet det blir N1, det blir 48. Hva er da relativ frekvens? I det tilfellet
Det är alltså 48 delt på 100 som är lik 0,48. Låt oss göra ett sista experiment. Låt oss göra ett sista experiment. Låt oss ta anlik 5000 många. Och då får vi resultatet. Resultat N1 är lik 2487. Det tar litt tid, men dette er resultatet hvis vi prøver å gjøre samme eksperimentet en gang til, og så gjør vi da den relative frekvensen. På N1 lik altså N1 delt på N som er lik 2487 delt på 5000 som er totalt, og det er lik 2 strek foran, 2 strek bak.